Å, se på dette! Hva var det du sa? Det er denne ujevne veibanen. Det har vært en kjempevelt. Og der sitter en av Stana-rytter ute i skråningen der, er det ikke det da? Jeg synes det ligner på land. Ja, det synes jeg også. Dette er fullt kaos. Og så er det en... fra hvilket lag er det? Er det en Burgos-rytter til? Jeg tror det er Armstrong. Jeg tror det. Er det det? Ja, det har vært noe for sykkelsporten om Lance Armstrong drar kravbeina her. Nei, det er mulig. Jeg vet ikke hva Lance som kjørte der da, men han er ferdig, han som sitter der. Det er helt klart. Der er det Terrell og Ritter også. Lance som stopper. Her sitter han. Det er Lance Armstrong. Det er Lance Armstrong. Da kan den, det comebacket være godt. Han har fått seg en skikkelig smell på kneet. Det er mye stein der. Peker han at kragebeinet er godt. Dette er dramatisk. Der gikk Giro d'Italia. For Lance Armstrong. Men ikke Tour de France. Kravbein fikser vi. Se på den steinrøysa han havnet ut i. Dette er dramatisk, og det holder. Lance Armstrong med kravebeinsbrutt, sannsynligvis. Han har jo hatt veldig, veldig lite skader i sin karriere. Oi, oi, oi. Dette er dramatisk. I sammenkomstdebuten med Alberto Contador, hvor de skulle trimme litt med tanke på sommerens Tour de France, så velter han altså ca. 2 mil fra mål. Se på han her. Dette er ingen gode bilder. Dette er ikke gode bilder for gamle far. Han sitter og tørker litt tårer også, tror jeg. Dette er, men det er ingen krise hvis bare beina er i orden, så er et kravbeinsbrudd, det er ikke all verden. Ja, men for han må jo det være en krise. Han er midt, altså han skal ta igjen 3 år på rød løper. Ja, men du kan jo trene med kravbeinsbrudd, da. Det er jo bare å legge handa på hjemmetrene på sykkelen, og sette den på rullene og kjøre og kjøre og kjøre og kjøre. Men dette er jo, altså nå går vi jo inn i perioder hvor han skal sykle Giro d'Italia-etapper og lære seg de. Han skal kanskje på en eller annen fjelletapp i Frankrike. Alt det der går jo vanskelig. Dette er jo idretten, altså da får du endre planene da. Nei, altså det er klart Giro d'Italia er ute. Det er bare tull å kjøre Giro d'Italia. Men Tour de France er ikke ute. Og vi er altså nå i mars måned. April, mai, juni. Det er 3,5 måneder til start i Monaco, 5. juli. Han vil komme i kjempeslag, og han vil da få kjørt de rittene han skal. Dette er ingen spøk. Han har store, store smerter. Sykkelkongen fremfor noen. Jeg er litt usikker på om dette her er noe enda verre enn... kan det være noe mer enn et kragebensbrudd? Brudd i skulderen? Ja, og i verste fall i overarmen. Da. Hvilken dramatikk! Nei, det var ille. Det var kjempe ille. Ja, det var trist. Det var fryktelig trist. Det er trist for hele sykkelsporten. Nå ser vi at gutta er i ferd med å bli sugt opp på, men det er jo av minimal interesse, må jeg bare si. Lance Armstrong ute med alvorlig skade. Se her, her legges han inn i ambulansen. Nei og nei og nei. Nei og nei og nei. Et voldsomt oppstyr var det da han